Jeg har jobbet så mye forskjellig annet for å tjene penger. Og. Så da har jeg gjort mye forskjellig. Da. Mm. Blant annet budeie. Budeie eller budør. Men jeg vil jo helst jobbe med det her. Jobbe som sirkusartist mer. Da. Med å være med på Norske Talenter så har jeg lyst til å vise at det går an å på en måte følge drømmen litt. At vi kan gjøre, lære oss ting som kanskje ikke trodde var mulig engang. Hvis man finner noe man liker og synes er veldig spennende og kult, at det går an å satse på det, eller forhåpentligvis så kan jeg inspirere andre til å gjøre det. Ikke med håndstående, da, men med det de synes er morsomt og spennende. Og lykke til. Tusen takk. Takk. Hei! Hva heter du for noe? Vemund. Hei, Vemund. Hva skal du gjøre i dag? Jeg skal prøve å stå litt på hendene. Du skal prøve å stå litt på hendene? Ja. Altså, hvorfor startet du med det? Var, jeg synes det var bare så fint og kult og fascinerende og alt. Ja. Helt klaff, ja. Du ser verden fra et annet perspektiv. Ja. Du, jeg er veldig spent på hva som skal skje her nå når du går opp ned. Så når du er klar, så er det bare å sette i gang. Ok, takk. Det er veldig gøy når du sier at jeg skal stå litt på hendene. Og så er du bare bedre å stå på hendene enn de fleste å stå på beina. Så det var jo helt fascinerende. Nei, det er jo en ufattelig kroppskontroll som er en sånn blanding mellom turen og dans og yoga på en måte, følte jeg. Sirkus. Ja, jeg glemte sirkus. Men det er jo liksom en sånn forskyvning av tyngdelovene hele veien. Ja, takk. Det er veldig fascinerende å se på. Ikke bare er du veldig godt å se på hendene, men jeg synes du er veldig morsom. Jeg vet ikke om du prøver å være morsom, men jeg synes du er veldig morsom. For du er så rolig. Og så er du liksom bare sånn, ja, jeg bare står på hendene. Altså, nei, det var veldig gøy. Og vi er så glad for at du har så deilige bein som strekker på føttene. Det er sånne fine linjer. Du har dansa, eller har du ikke det? Nei. Har du ikke det? Det er det jeg ikke skjønner. Jeg har trent mye på det, med spagat og linjer. Og
Ja, det veldig deilig å se på linjene dine, for det hadde vært kjedelig hvis det var liksom ja, sånne føtter. Helt enig med deg. Ja. Takk. Ser du? Det det jeg mener. Jeg litt... Jeg vet ikke. Kan du stå på hendene? Nei, jeg kan ikke stå på hendene, men jeg er litt usikker om jeg fant det her så interessant, altså, for å være helt ærlig. På starten, jeg liksom prøvde å... Jeg prøvde å komme inn i det og prøvde å være med på hele greia, men det var bare noe som ikke bare traff meg helt, da, eller klikket helt for meg. Så, ja. Men du har kontroll. Du er veldig sterk. Nå skal vi stemme. Du trenger tre ja for å gå videre. Og jeg tror at med litt hjelp og litt flikking, så tror du kan lage noe ganske fete greier. Altså. Så du får et ja av meg. Det blir ja fra meg. Takk. Jeg må innrømme at jeg er veldig i tvil om hvor liksom dette bærer videre. Men samtidig... Ja, hva sa du? Opp. Ja, det er opp, ja. Så jeg liksom er hele... Første tanken min var at jeg liksom ikke helt... Men bortsett fra at jeg er utrolig fascinert av kroppskontrollen din og ser at dette her er mye om, så... Mitt argument er sånn... Fyren øver på det i stuen, og så har han altså, fantastisk teknikk. Jeg bare tror at det er jævla bra. Vemund, hva mer kan vi se da? Hæ? Hva får vi se neste gang? Høyt opp. Men... Snakker vi... Men vet du, høyt opp, mener du? Stå på hendene opp på noe høyt? Jeg har noen rekvisitter. Har noen rekvisitter, ja. Jeg vet hva. Du skal få et ja. Da er det ikke noe å si hva jeg egentlig sier. Men det ble et nei fra meg, men du er uansett fortsatt videre. Du er videre. Yes! Hey! Takk til deg, da. Okay, tusen hjertelig takk. Jeg gleder meg. Hei, vi også. Altså, var det litt rare og forvirrende tilbakemeldinger? Nei da. Du skjønte hva de mente og sa? Ja. Og du har en plan for neste opptreden? Ja, jeg har... Ja. Det er bra, for du er jo videre i Norske Talenter. Ja. Så bra. Ja, så bra! Vil du se mer fra Norske Talenter? Se fulle episoder på TV Norge, eller se med på Discovery+ her, eller på YouTube.